Välkommen till Kvon Live, Olle Bräckman. Olle, vi tar en homing av vad du helter om det politiska innehållet i Sandsjön och Framton och om fria rörelserna, men arvet för halt vi till så kunde du också med spårstje. Vad helter om tonlagen? Skulle vi ha ett gott huvud, först och främst tack för att det slapp vi här ikväll. Det var pura affären. Jag huxar mig så om vad ska jag göra mittlen sådana några sangfåglar. Jag följde mig nästan som spår i tränardanset och jag fick sig här fra boanna. Men skal jeg ha et godt høve til å si min mening og kanskje gjøre nekkfolkbilsen, så må jeg si at jeg vil alltid elske tonleiken til Framton. Jeg understryker tonleiken til Framton. Og enda eisne negrar av sangen. Jeg har mange ganger også at jeg sitter til en varslig, og så ikke for hvordan glede folk ja. Så jeg mange ganger også til heien å være tømlet, hvis ikke alle sangene og sangblænen, eller i heften, tja Framton, eisne våre vite, så hadde vi sikkert sånn ikke akkurat som var vanligere enn det. Så du damer vel sangene, men hva helter du om politiska bådskapen i teksten? Ja, altså, ta i endene går, så alt godt. Jeg halte at Shakespeare sier det så vel, og ta i nå hitje rundt i høllen her, så ikke jeg bære viner og målstøvefolk. Vi er utbliven sinte gråare i venken og eisne Framtor. Det skulle være løy 18-25 år, som jeg kunne ha kanskje ikke så negg at bliva grå ui, men til eisne galtande for Framtor hvis du ikke kriver av rena til døme, så. Så vi færre alt sammen vi bliva alt sinte mildare vi åren og til hokskje. Ja, men Olle, du skriver noe om politiska bådskapen i Sandsjön og Framton. Vil det si at du helter at tonlager kan flyta noe politisk mørsk? Til pura voiserøy. Jeg halte William Booth, leieren Stoneren av frelsene herren, og sier, vi tryggvande må få noe gode til okra bådskap. Det ber ikke til at ytterligere eier alt det gode løgn. Ja, men Nu var det ikke akkurat tannmynden jeg skulle bruka til endamålet av Louisa Framtor, men det viser bare at tonleiker, gode tonleiker, han kan sannelig flyta mørsk. Underhalt flyta mørsk, og du sagt eisne gosse stor antydning det hever til nu i de amerikanske valen at alt Hollywood og 45% av alle amerikanske fjellmiddelfolken hjelpte demokraten og hjelpte Obama. Du kan saktans vinna stora fjelltefyr der vi går en tonleie og vi noen skulle vi si ahoverdt om bådskap, og det er kanskje det som høyre vånkeren vi konservative, vi liberale hava sakna. ja, men Olle, hva helt du om fria rørsene som var i Forsno? Jeg er helt nægget å se om henne som jeg husker om en part av omkvarvesrørselen i det. Ta våre vantar alle stedene. Heimene var borte sondre 2, og Hitler var bare der nere i 45, men så kom Kalta Krutje, og nek var atombomber flog opp i Iverokken, og nek var raketter peika og hentet ved, og jeg helt her og gos sammen vi nekvån demokrater og nekvån konservativen falkon, at det var en vantig av ui, og vi måtte standa sammen i måte til, hva skal man si, ytra fortjentan, til eksterna vandan som vi Vesterheimeren sveima i ui. Og til helt det var pura borste vi at man skulle motmela NATO, så var hovast alt en fria rørsla, og i sjåvun ser som var det folkestøyre demokratiet, og at man skulle nesten hjelpa motparten om Brezhnev, som der i de Andropov, Tjernenko, og det er der så bare søvelige parenteser. Men ta vår der ljóslivande vi nekvån våpnen 18-4, og nekvån skipen her alene.